det å reise rundt i Trøndelag og oppleve forskjellig natur, vær og vind, da forstår du også hvorfor vi har den kvaliteten på råvaren vi har her oppe. Det som inspirerer mest, synes jeg, er når jeg besøker små produsenter. Ja, den passion, den stoltheten, det synes jeg er helt fantastisk.